Hei! Elisabeth. Lene. Du har jo booket Bli Profile-pakken vår. Det vil si at du får 4 ganger mediumpakke, altså 24 flyminutt, som du kan bruke når du vil. Om det er på en dag, eller på en veke, eller i løpet av 6 måneder, så er det helt opp til deg. Inkludert i pakka, så får du låne helgen av oss mens du flyr. Du får en high flight som vi avslutter flygingen med, det vil si at vi flyr litt høyt opp i tunnelen på slutten. Så tar vi også en god debrief etter flygingen, så du kan få litt tips og triks til neste gang. Og så får du også med alle videoene dine her, så du kan få se på. Nå skal vi begynne med litt instruksjoner, så da kan du få lov til å bli med meg inn her. Her er en dress du skal få prøve. Yes! Da er det hjelm og øreproppene. Vi kan ta øreproppene først. De må vi ha i, fordi det er kjempehyggelig der inne. Og det betyr også at vi ikke får snakket i lag der inne, men det er jo derfor vi har hatt litt instruksjoner først. Så da kan du få sette i deg, så skal jeg finne en hjelm til deg. Du skal få låne en hel hjelm, så da tenker jeg vi kan prøve den her. Ja. Supert, da kan vi gå og se.